Det var et reservepreget Arsenal som tok imot West Ham til det andre London-derbyet på en uke. Arsenal får besøk av Liverpool fredag, men selv med B-laget på banen, tok The Gunners seg videre fra kvartfinaleoppgjøret mot West Ham. Danny Welbeck ble tungen på vektskålen da han etter en tam første omgang kranglet et Matthew-debutinnlegg i mål. Mer skulle ikke til for Arsenal, som er klare for semifinale. Det kom ikke helskinnet fra oppgjøret, dog. Superinnbytter Olivier Giroud pådro seg en strekk på baksiden av låret mot slutten av oppgjøret, og dermed er juleprogrammet i fare for mannen som nylig tangerte Ole Gunnar Solskjær. Det kan også være tilfelle for Francis Coquelin, som holdt seg til lysken i det han ble byttet ut. PS. Wenger har ledet Arsenal siden 1996, men har aldri tatt The Gunners helt til topps i ligacupen. Saken fortsetter under bildet. Bernardo Silva sendte Manchester City i ledelsen i første omgang etter vakkert forarbeid av Ilkay Gündoğan, og de suverene serielederne så ut til å ha avansementet i sin hule hånd. Men dramatikk skulle det bli. Leicester, som jaget utligning hele kampen, slengte etter hvert inn Vardy, Riyad Mahrez og Demaray Gray, og det ga utvilsomt resultater. 5 av 8 tilleggsminutter var spilt da innbytter Gray gikk i bakken i duell med Kyle Walker. Dommer pekte på straffemerket, og fra 11 meter var det Jamie Vardy iskald, og sørget for at det blir ekstraomganger på King Power Stadium. Saken oppdateres, PS2. Onsdag spilles de to resterende semifinalene. Chelsea får besøk av Bournemouth på Stamford Bridge, mens Manchester United skal møte championship-klubben Bristol City borte. VG Live 20.45. Chelsea-Bournemouth. VG Live 21. Bristol City-Manchester United. Har du en mening om denne artikkelen? Du må bruke ditt eget navn hvis du skal delta i debatten. Respekter andres meninger og husk at mange kan se hva du skriver. Brudd på reglene kan føre til utestengelse.